Indre Kuppen. Det har vært 6-1 seier mot Ullensaker Kisa. Hvordan oppsummerer en da? Nei, veldig bra. Vi spiller en veldig bra kamp, og de legger seg lavt, og vi triller ball, og er tålmodige, og så bestemmer vi oss for i andre gang å gå ut og gå i strupe på det enda mer. Mer tempo på ball, og så får vi den straffen der, bommer også selvfølgelig, og det var veldig kjedelig, men gjør opp for meg etterpå. Så nei, en fantastisk kamp. Nå har de 10 mål på to kamper, og det er vel noe du hadde vært fornøyd med før sesongen startet? Ja, selvfølgelig. Vi kunne ikke ha bedt om en bedre start enn det vi har gjort nå. Og helt ærlig så kunne vi faktisk hatt 15-20 mål, altså i dag kunne vi vunnet fort 10 igjen også, så nei, fantastisk. Fortell litt om både straffebommen og skåringen. Nei, for det første så bom på straffe helt utilgivelig, det er ikke bra nok. Uheldigvis gikk noen stolpen ut, men heldigvis så... Jeg var så forbannet når jeg bommet, så da må jeg gjøre opp for meg, og heldigvis så kom det en lang ball opp av Kristoffer der, og da var jeg ligge og lure bak, og spredt perfekt, og bare klinkte, og heldigvis gikk han i mål, så da... Hvordan har det vært for deg å komme inn i gruppa og laget? Nei, det har vært helt fantastisk, det har tatt meg imot veldig bra. Jeg er litt gamle far i huset, skulle jeg si, men det er en fantastisk gjeng som er opp og frem, og de er unge og talentfulle, og så det er fantastisk. Er alt perfekt i dag, eller? Om alt er perfekt? Nei, det er mye detaljer, og så gjør jeg at jeg kan score mer mål, så det må vi øve på. Men også er det jo... I dag som sist at de slipper motstanderen innat i kampen. Ja, men at dommeren lar det bli mål, det er helt utrolig. Keeperen vår har jo ballen med hendene, så det får dommeren ta på sin kappe. Så, det er vel eneste de har i første gang, jeg ser det da. Jo. Og vi spiller rundt deg og side til side og innlegg på innlegg på innlegg, så vi slipper vel ikke inn i kampen, synes jeg da, men... Valser vi over en andre gang, så får vi en seier, for å si det sånn. Nå var det jo 3 dager siden kampen sist, og nå får de en vekas pause. Hvordan blir det? Nei, det blir utrolig godt med en liten veke nå, det tror jeg alle trenger. Vi kommer til å komme tettere kamper enn dette her, når vi er lenger ut i sesongen, så det blir godt. Vi får restaurere bra noen veker her, så vi får til Grorud og plukke poeng. Det er vel ikke så godt å trene på så mye på 3 dager. Det blir vel mest restitusjon? Ja, disse 3 dagene her har bare vært restitusjon. Litt jogging og litt på ball og bare helt rolig. Og alle har gjort det så liksom veldig bra da. Og så handler det om å slappe av og ikke gjøre noe mellom disse dagene her. Vi skal egentlig bare restaurere og ja, kaldbad, bastu og liksom kjellig. Og være best klar til kamp, så det følte vi var i dag. Nå venter Grorud på bortebane. Hva vet du om deg? Nei, Grorud er spillanlag, det er sånn futsalfotball, det er alt går på ett touch. Og, men jeg er jo nyopprykker da, så jeg mener jo at vi skal ta det da. Det sier jo jeg hele tiden da. Så, nei, vi får se. Vi må få en bra veke nå, lade opp batteriene, få far ned der og plukke poeng. Gratulerer med 6 poeng på 2 kamper, og lykke til i Oslo. Tusen takk for det.